spørsmålsrunde. Men i hvert fall, let's get to the point. Jeg lurer på hvordan du fikk så langt hår. Det er kjempefint. Jeg har skrevet innlegg om det, så jeg skjønner ikke hvorfor folk bare ser på bildene. Ikke les innleggene, jeg skriver. Jomfru, hvis ikke hvor mange du hadde med. I thought I told you. Ja. Hvor høy er du? 1,63 tror jeg. Bestevenn? Rebecca? Har du dyr? Ja. Kunne visst han. Om han hadde vært sosial, som han ikke. Romano? Hihi! Nei, det har han ikke. Hvor mye veier du? 42-43. Du har sykt fin kropp. Tusen takk. Hva er du minst fornøyd med på deg selv, og hva er du mest fornøyd med? Minst fornøyd med armene, kanskje. Mest fornøyd med øynene eller håret, tror jeg. Ja, noe sånn. Karaktersnitt. 4,85, tror jeg. Hvor flytter du etter med? Alta, som det har kommet veldig mange spørsmål om. Hvilke hårprodukter bruker du? Hudprodukter bruker du? Jeg bruker fuktighetskrem og skrubb. Vil du lage salgsblogg? Nei. Hvor mange har du vært i lag med? Det er mange små kjærester, men kun ett seriøst forhold. Hvem er den beste du har vært i lag med? Har ikke så mange på lista der akkurat. Tror ikke jeg har vært i lag med noen gode egentlig. Da hadde jeg vel vært litt forhold enda. Hvor lenge var det lengste forholdet? Det lengste forholdet jeg hadde var med Marius når jeg gikk i barnehagen. Vi har vært i 2 år. Blir du fort forelsket? Nei, men jeg liker å spøke om det. Bruker du å smile hver dag? Ja. Smiler stort sett hele dagen. Hva du skal bli? Oljeingeniør eller kirurg? Forhåpentligvis. Har du mange søsken? Nei, jeg er enebarn. Fortell litt om hva du bruker å gjøre på fritiden din. Står opp, som de fleste. Går på skolen. Jobber jeg av meg. Kommer hjem. Må begynne å sminke meg. Full stress for å få meg dagslys. Sett meg med leks igjen. Trene. Se på TV-en. Sitt på PC-en. Ja. Ganske fire liv, egentlig. Har du kjæreste nå? Nei. Roter du med noen? Nei. Nei, jeg er ikke det. Ser du på noen serier? Ja. Games of Thrones, tror jeg det heter. Ja. Og gamle frustrerte fruer-episoder. Og hva som er? Ja, Grey's Anatomy, Home and Away. Private Praxis. Ja, jeg tror vel egentlig det var dem. Som jeg ser, følger med på i hvert fall. Kjekkeste gutten du kjenner? Kim. Tror jeg, ja. Kim. Er du fornøyd med utseendet ditt? Nei. Ingen er vel fornøyd med utseendet sitt. Men jeg lever med det. Det eneste man kan gjøre til meg. Pilaten og begynne å pumpe kroppen med silikon og botox. Hvem som tar alle bildene av deg? Rebecca. Ser litt løsere enn meg selv.
By the way, det er Desfin. Tusen takk. Veronica, eller såkalt Benjamin Svane. Kjekkeste gutten i Lakselv. Jeg kjenner ingen gutter i Lakselv, eller sånn, kjenne. Så jeg vil ikke si hvem som er den kjekkeste, egentlig. Fordi at det står med la to stykk. Ja. Og det kan de gjøre. Fra Lol, som også er Benjamin Svane, som har ganske lite å gjøre. Roter du med Benjamin Svane? Nei, jeg roter ikke med deg, Benjamin Svane. Hvordan er han? Du er en koselig gutt. Ja, veldig grei og hyggelig og sånn. Litt rar også. Hvorfor begynte du å blogge? Fordi mange av vennene mine gjorde det. Og jeg følte at jeg hadde lite å gjøre i hverdagen, som viste seg å være, ikke sant, når jeg fikk bloggen. For det er sykt mye stress å blogge. Mye mer stress enn jeg trodde det skulle bli. Hvor gammel er du? Det står på profilen. Liker du hjemplassen din? Nei. Ganske kjedelig å bo her. Blir du å flytte når du blir det? Flytt allerede i år. Eller til høsten. Har du kjærest? Nei. Er du glad i folk? Spørsmålet det er vel ganske glad i folk. Ja, jeg var veldig glad i å bli kjent med folk. Veldig glad i de folkene her rundt meg akkurat nå. Tre mest irriterende ting. Når folk ikke holder avtaler. Når lærerne nekter deg å få igjen en innlevering eller en prøve med en karakter på grunn av at andre i klassen din ikke har greid å levert inn til tidsfrist. Det er så jævlig idiotisk, og jeg blir så sint hver gang, og jeg diskuterer veldig mye på det. Urettferdighet. Det er vel noe alle vil skrive på lista si. Sjokka over at du kom så langt med bloggen på kort tid. Ja, jeg er ganske sjokka. Eller var ganske sjokka. Har du noen haters? Jeg har sikkert en del haters, men ingen sånn skikkelig haters som har kommentert til nå. Det har kommet litt små frekke kommentarer, men det må man jo tåle som blogger. Og jeg driter egentlig langt ved å si det, for at jeg bare sporer opp kommentarer. Og det er litt kjipt når det står i hjemplassen din at det er folk som du kjenner som faktisk gir deg å kommentere stort på bloggen din. Og det kommer egentlig mest syke kommentarer fra Vatse, så ja. Jeg liker ikke akkurat Vatse, så godt. Jeg liker du å bo i Mem? Liker å bo i Mem? Nei, ikke egentlig. Kjøper du mye klær og sminke på internett? Ja, det gjør jeg. Har du noen sponsorer, siden du er på topplista? Jeg har fått tilbud om å bli sponset. Men jeg synes ikke det har vært noen spennende forslag til nå, så jeg har ikke gitt å poste noen reklame eller noe ja, lureri på bloggen enda. Fineste 99'er, 98'er og 97'er og 96'er i Lakselv og Mehamn. Kjenner ingen 99'er og 98'er i Lakselv. Men 97 er vel Lisa Olsen og Kristin Oppgård, tror jeg det er hun heter, ja. Synes de er veldig pen. Og 96 da kjenner vel heller ingen Lakselv. I Mehamn, 99, det er vel Victoria Johannesen. 98, Frida Olsen. 97, det har ikke jeg lyst til å velge. Alle pen som er 97 da. Ja, for så vidt på alle de andre også. 96 i Mehamn. Carita. Marianne og Elisabeth. Jeg gidder ikke å velge mellom dem. Har du noen gang vært forelsket i en lærer? Nei. Hvorfor ble det slutt mellom da og Jørgen? Altså han som var det seriøse forholdet mitt.
Fordi at vi kranglet mye, diskuterte mye. Lang avstand. Det var vel egentlig ganske mange grunner, men jeg er egentlig glad i slutt. Dine beste venner. Carita. Rebecca. Guro. Frida. Og Veronica. Og Charlotte. Og Anja. Jeg sier egentlig bare alle dem som jeg henger med mest, fordi at jeg gidder ikke å plukke ut liksom noen, for da blir det alltid noen som blir skuffet. Så jeg sier jo dem jeg er lamme. Hvordan blogger leste fast. Tre sammen. Sofie Elise. Guro. Leste Charlotte også, men hun har sluttet å blogge. Vet ikke om hun kommer tilbake. Men om hun gjør det, så kan jeg linke henne ut. Minnet du husker fra Jondal. Og jeg husker veldig mye fra Jondal. Men kanskje spesielt når jeg bodde der i noen måneder. Det var mye artig som skjedde. Og ja. Fikk mange gode venner som jeg ble å ha hele livet, tror jeg. Hva er din hobby, eller hobbyer? Jeg har ikke en hobby, sånn strikking og sånn her, lese blader. Men blogging er vel en hobby det også. Beste film, The Hunger Games. Ja, det er vel det meste jeg har sett. Og jeg har fått litt sånn her turn off på skrekkfilmer, siden at det er så jævlig mye som skjer her i huset. De tre viktigste personene i livet ditt. Mamma, Elisabeth og Rebecca. Synes du selv at du er pen? Nei. Det er vel ingen som synes de er pen selv, men mindre de er veldig pen. Eller en Victoria's Secret-modell. Så jeg synes vel ikke at selv er pen. Best venn, det har jeg svart på. Hvor du fikk ditt første kyss. Tror jeg var på skolegården eller i barnehagen. Det var da jeg var veldig liten. Beskriv ditt og bestevennen din sitt forhold. Vi er et mye bedre halvdel. Hva er din verste uvane? At jeg sier hæ og hele tiden. Uansett om jeg hører eller vet hva jeg skal si. Hva hater du mest i verden? Hat er vel et ganske sterkt ord. Vet ikke om noe spesielt som jeg hater. Nei, hater vel egentlig ingenting. Men skikkelig. Nei. Jo, morder da. Og mobber da. Mobber er det lov å hate. Heter du bare Sofie Karls eller noe mer? Jeg heter Sofie Maria Karlstad Mathisen, men bruker bare Sofie Karlstad, for ellers blir det så langt. Et ord som beskriver deg, følger vennene dine. Gal, kanskje. Vil. Gal eller vil. Jeg er ganske vil. Gal, ja. Bruker du linse? Nei, jeg bruker ikke linse. Fester du ofte? Ja. Nei, ikke egentlig. Har du noen i kikkerten akkurat nå? Har ikke kikkert. Nei. Ja, det var egentlig alle spørsmålene. Eller det er jo noen på andre innlegg også.